Hvordan bruke kaffemaskinen? Sett inn stikkontakten. Slå på kaffemaskinen. Trykk på denne knappen én gang. Ta ut vanntanken og fyll den med vann. Sett vanntanken på plass igjen. Finn en kaffekapsel. Legg kaffekapselen her. Lukk igjen dekselet. Ta frem en kopp. Sett koppen her. Trykk her. Da får du en stor kopp med kaffe. Når kaffen er ferdig, slå av maskinen. Trykk på av- og på-knappen én gang.